Bandet ble jo egentlig laget for å være et typisk liveband. Vi jo, det jo alltid det vi har ville ha. Vi jo blitt karakterisert som et av landets beste liveband, og det vi jo utrolig takknemlige for. Fett å spille inn skiva, men platene på en måte noe som må lages for å komme seg ut på veien etterpå. Og det at vi bare har spilt og spilt og spilt gjør at man alltid tight, alltid gir 100%. Jeg spiller jo hver konsert som om det skulle være den siste. Jeg tolererer ikke å gå av scenen og ikke føle at jeg gir det alt.